Jeg er også vant til å være stresset, men jeg gjør en ting om gangen. Sånn, jeg har bare en oppgave. Jeg liker å ha litt flere oppgaver. Ja. Så, ja. Skal vi snakke litt om øl da, eller? Ja, dere kan godt starte med å snakke om samarbeidet og om oppstarten til Stavanger Brygghus. Ja. Nei, Stavanger Brygghus startet jo egentlig med, altså for å ta historien helt tilbake da, så er det jo meg og Atle Eikenest Hansen som Atle satt hjemme hos meg før han flyttet til Stavanger og leste om Brooklyn Brew Shop og kunne kjøpe et 4-liters ølsett. Brygget han de 4 literne, og så er det rett på 20 liter speidel, og så fikk vi med oss noen andre og fikk de til å kjøpe 2,50 liter speidel, og det baller jo litt på seg. Så var vi med å starte Bruksel, og så har vi solgt oss ut der, og nå er det liksom, nå gir vi gass, og nå er det Stavanger Brygghus som er navnet, og kjører kommersielt. Har finnet lokaler i Stavangerøst. Jeg skal begynne på de ganske snarlig, og ikke minst papirmølla som følger med. Så inntil det, vi kan ikke sitte og vente på at bryggeriet er ferdig. Så da har vi sånne kjekke Austmann i Trondheim. Så gjør at vi får låne litt bryggekapasitet, og nå har vi satt 3 batcher på en måned, og så skal vi ha en til så fort vi har en oppskrift klar. De øla vi har til nå, det er Lille Marius, som er det aller første brygget, som er en pale ale med, ja, både flakavete og maltavete. Så det er 2 forskjellige versjoner? 2 forskjellige versjoner, ja, for vi hadde ikke riktig humle egentlig, første gangen. Det var gøy da. Så, ja. Så den vi har på tapp nå, Storbydel, det var det Simco Amaryllon. Ja. Ja. Og egentlig Mosaic. Ja. Den blir fin. Den var bra, men de er jo veldig forskjellige. Ja, men jeg gleder meg til neste, men den her slo sinnssykt an, så vi har kjørt 2 tappetårn i dag på maks kapasitet, så jeg har tømt 10 fat i Stavangerøst på bare 4 timer. Så det er sinnssykt gøy. Så det er det ene ølet, og så har vi laget et for Tou Scene. Tou Scene er jo der Tou bryggeri var før, fordi de som ikke vet det, jeg regner dere har sånne internasjonale lesere og sånn. Og kan norsk. Men Tou Scene er på gamle Tou bryggeri som flyttet til Forus 70-tallet, 74 eller noe, og så det er helt bare tur, 93, nei. Flyttet til Forus, ble lagt ned i 2003, og det finnes ikke noe Tou bryggeri nå, selv om det står der på noen flasker, men jeg da. Fint bygg da. Ja, dritkult bygg, og kule folk som driver det, og de hadde lyst til å være med på et brygg, så vi har laget et husøl. Og inne på veggen på Tou Scene står det arbeidsglede er livsglede. Så vi har kalt første Tou Scene-ølet for livsglede. Red ale, 4,5%. Ja. Veldig litt drikkelig. Ja. Litt hoppig og fin. Ja. Så Amarillo Centennial på den, tror jeg. Ja. Relativt likt Hope Job. Ja. Men ikke at det er ikke den vi har begynt med, for å si det sånn. Men det er helt klart et godt alternativ, det er det altså. Så, men allikevel likt menn ganske forskjellig altså. Det er gøy for oss å kunne eksperimentere med ting for andre også. Ja. Og så får vi får jo brukt kapasiteten vår. Vi vil jo helst ha den maksa så fort som mulig, så det det er supert for oss, det er bra for dere, det er bra for oss. Altså, for oss er det jo helt nydelig. Austmann har 800 liters kapasitet, så det er sånn akkurat passe. Det er 28 fat, eller hva det blir. Skulle gjerne hatt litt større kapasitet. 2500 flasker, så det er liksom fint, for da kan vi kjøre liksom en hel batch til Tou, en hel batch til den spiselige byfesten. Nå skal vi lage et øl sammen med Sabi Sushi i Stavanger, som har 3, 4, 5, 6, 7, hvor mange de har nå, Kristiansand og diverse. Så vi skal lage et sushi-øl, som mest sannsynlig blir en belgisk hvittøl. Skal se hva vi klarer å kokkelere der. Spice den opp litt, ja. Ja, så vi har en oppskrift og har begynt å pimpe den litt, og så skal vi sette oss ned med menuhold på Sabi, og så komme fram til noe sammen der. Blir det noe wasabi eller sjøgress eller noe sånn morsomt da? Det er mulig. Så jeg liker jo liksom å ta det litt ut av de vante rammene, men det er klart det skal jo være omsettelig også da. Så da har vi i hvert fall 4 batcher ganske kjapt, så det gøy for oss, og så blir det jo kjøper jo Kardinal. Kardinal skal ha en batch nå. Det er jo en bryggekonkurranse som Stavanger Brygghus har sammen med Kardinal. Der vi brygger 800 liter hos Austmann. Det er den som vinner. Mm. Vi har hatt jurering i dag på Tou Scene. Det er Anders fra Austmann, Mark Murphy fra Lervig, Hege Pedersen fra Bruksel, hjemmebrygger. Og Sigmund fra Kardinal har vært i juryen og smakt seg gjennom 38 øl. Ja, det har vært en tung dag, altså. Det er mye bra, men også noe som har vært helt... Du lurer liksom på hva som har skjedd der, men generelt over, altså, godt øl. Og noen som har virkelig overrasket. To av dem kom fra samme brygger også. Det viser seg at nå kommer sikkert det her ut etter vi deler ut prisen i morgen, så da kan vi si at han kan vi ansette ganske raskt. Jeg husker ikke navnet på det, men i farta. Men juryen hadde jo kun nummer å gå etter, ingenting annet. De visste ikke om det var to fra samme eller noe som helst. Så de hadde en klar første, men den var på vippen med en annen Old Ale. Og det viste seg å være samme brygger da, så to av de 38 var det første og andre. Så han kan brygge. Ja, og så plukket vi plukket jo dere. Ja. Vi skjønte jo fort, det var noe brett på det, så skjønte vi fort at det her kunne gått henne. Ja. Så, det var jo en funky IPA, var det det? Mm. Ja. Rådlig smak. I den 2 år. Ja. Men den kan jo bare ligge, for den var rå. Så dere, die by the beer, kan brygge øl, ass. Det er ikke noe tull, faen. Ja. Så det er 4-5 batcher nå, og egentlig så er vi i gang med flere. Vi må jo, inntil videre, så må jo all distribusjonen gå direkte fra Austmann og ut. Men vi skal i gang med å sette opp et distribusjonsselskap her, sånn at vi kan bare ha et selskap som bare har lager her. For da kan vi kjøpe en batch, og vi kan shippe ut ett og ett fat nesten. Så skal vi være med på litt flere arrangement, litt sammen med Osthuset. Så ja, det begynner å hjelpe. Så etter Gladmaten nå, så tror jeg vi har ganske mye blest og mye som skjer. Så ja, hva mer? Jo, bryggeriet, de lokalene vi har funnet, de skal inn sammen med ganske mye annet gøy. Vi starter en mathall i Stavangerøst som kommer til å ha bryggeri, det kommer til å ha bakeri, kaffebrenneri. Kan ikke du komme til Trondheim også? Flytte til bo i 5-6 år? Nei. Det er mye som skjer der også, men faen heller. Nei, Stavangerøst i Stavanger nå, det har vært liksom bra, men nå føler jeg at det er så mye som skjer her. Så vi har et annet eiendomsprosjekt, helt urelatert mat og drikke, men noen næringslokaler, og det kommer et gründerhus her, og det er masse som etablerer seg, og du har Ärkfurgata, som er, hva skal jeg si, gründerhus for kunst og kultur. Så det er masse miljøer, du har Absinten, som er et kontorfellesskap nede her, som også retter seg litt inn mot kreative miljøer. Ja, bra sted å starte. Her er Stavangerøst, her er det bare å komme og trenge seg på, altså. Fett. Ja. Ja, men vi ser frem til å se hva som skjer videre. Er det noe Austmann har lyst til å legge til? Nei, jeg vet ikke. Du prater jo fælt, men jeg føler ikke jeg har så mye å si. Jeg er en mann av få ord. De holder meg i bryggeriet stort sett hele tiden. Hvordan har det vært for deg å komme til Stavanger og være her på Gladmatfestivalen? Jeg er veldig overrasket over hvor bra den byen her er, altså. Jeg hadde ikke forventet det. Jeg har aldri vært der før. Og spesielt når jeg kom hit til denne delen av byen, så skjønte jeg at her kunne jeg godt bodd, altså. De sier jo at været har aldri vært sånn som det her, men det spiller ikke noen rolle. Det er så fint her, altså. Fin by, fine mennesker, mye bra på veggene. Så nå alle er ute i gaten og ruslet forbi her for noen dager siden, og da var det en sånn som skulle rigge til grillfest på en park, offentlig park liksom. Ja, vi fyrte ned masse øl og liksom satt der og koset seg. Bare å komme liksom, ta med kidsa og alt. Så det er litt av den greia som er i Stavangerøst, som det ikke har andre steder i Stavanger. Tilbake igjen til øl, så jeg avslutningsvis i hvert fall klemme inn at jeg er på utkikk etter folk med bryggekompetanse og folk som har lyst til å jobbe i en øl. Det er jo litt sånn prosessen med etableringen, hvor lang tid den tar og når vi trenger hvem, men Vi trenger i alle fall 2 til fulltidsansatte innen maks et halvt år. Så hvis det er noen som har en liten brygger i magen eller har lyst til å jobbe med øl, så må du bare hylle ut. Jeg kan ansettes i verste fall. Ja, du kan ansettes. Bare tror jeg 2 andre tar og skriker jævlig høyt om i Trondheim. Og så blir misfornøyd da. Det tror jeg. Nei, jeg tror det er vidt. Altså, det er gøy å brygge. Hvis du liker å brygge som hjemmebrygger, så er det de fleste, tror jeg, trives som storskala bryggere. Det blir en jobb, men det er fremdeles gøy. Hjemmebrygge og fremdeles greier liksom ikke å slippe av det. Nei. Står ute på verandaen på fridagene mine og fyrer opp speideren. Det er fint det. Ja. Takk for intervjuet og lykke til. Takk for det.